Tysnes, et pulserende samfunn i selve munningen av Hardangerfjorden. Nei, vi må holde linje nå. Vi skal jo snakke om Tysnes fest, selve motoren i bygda vår. Motoren, ja. Gamle Bryn har jo mange ting med motor på. Det er vel Helbelis, sa den. Ja, og det kommer. Bra, vi fikk deg med. Og så akkurat den helgo. Og så billig. Ja, Markus, festivalen held i stand. Men hva annet har vi stelt i stand, Anders? Stand-up med klypa. Ja, han må vi ta med klypa salt. Salt eller søtt, det er uansett noe for enhver smak på Tysnesfest 6.-10. juli. Så hvis du eller noen du kjenner har tilgang på internett, kan du gå inn på tysnesfest.no og lese alt om festivalen.